Hallo folkens! Før vi går i gang med ukas sak, så skal vi ta oss tid til å feire at dette faktisk er Regnemaker nytt sending nummer 50. Sånn, da skal vi til Sarpsborg og Barnas Klimafestival. Tusenvis av mennesker besøkte Hafslund Hovedgård, hvor miljøvernerne i Bellona hadde invitert til en familiedag med klima som tema. Hvorfor arrangerer dere Barnas Klimafestival? Jo, fordi at miljø, det er viktig å engasjere, og ikke bare at det skal være skremmende. Og på Barnas Klimafestival har vi hatt masse morsomme aktiviteter for barna. Og ved å leke så kan man lære, og ved å lære så blir man nysgjerrig, og hvis man blir nysgjerrig så har man lyst til å fortsette med det. Regnmakersjefen hadde selvfølgelig en stand hvor det ble holdt en konkurranse om å skrive det beste strømsparingstipset. Etter hvert kom det masse folk, og da passet det perfekt at det nettopp hadde vært en energidag, sånn at alle kunne se kjempetegninger. Wow! Er det vanskelig å gå på stilta? Nei, ikke så veldig. Nei? Vanskelig å stå i ro, kanskje? Ja. Med alt man kunne se og gjøre, så var det flere som ikke klarte å stå i ro. Det var mange som hadde lånt bort utstyret sitt til Klimafestivalen, og Regnmakerne var en av dem som bidro. Jo da, det var mange rare dyr på festivalen, og noen var kanskje litt rarere enn andre. Hvordan klarer du å få av deg tiltene? Hvordan skal jeg få dem av? Har du ikke tenkt på det? Ikke helt, men jeg må nok falle ned. Ja. Lykke til! Og det var den siste nyhetssaken før sommeren, men allerede neste uke er vi i gang med Regnmakernes store sommerquiz her på regnmakerne.no. Så da er det bare å komme innom titt og ofte. For da er nemlig du med Regnmakerne og snu strømmen. Og du, ikke glem å se Venergidagen spesial i den aller siste Hut i Heita-sendinga på NRK1 og NRK Super på søndag mellom klokka 7:30 og 10:00.